Dette er Kaktovik I Alaska. Det mars, og det hvitt, og det is så langt øyet rekker. Jeg har tatt farvel med familien hjemme I Norge, og forberedt på at det kan gå 3 år før jeg ser dem igjen. Jeg skal krysse Kanada. Hele Kanada på tvers. Med meg I flyet har jeg 600 og et videokamera, og de skal være mine eneste følgesvenner. Bikkjene har tjukk pels og tåler å ligge ute I 40 minusgrader. De elsker å trekke. Jeg har forberedt meg på denne ekspedisjonen I 8 år, og nå det faktisk alvor. %80 av bagasjen mat til bikkjene, og så har jeg mye paraffin for å smelte snø til drikkevann. Lytt til lokale kjentfolk. Den regelen pleier jeg å følge. If you were the ones who were to mush here, what would you look after? Look out for, I mean. The weather. I mean, that's a big one right there is the weather. Mm-hmm. The dogs and... Snowblind, you know. Snowblind, yes. Yeah. I got 2 pairs of sunglasses. Always. You'll see all kinds of game, you know. There's grizzly bears, you know, they're out to this time of the year. Oh, they are? Yeah. Yep. Coming out. Ah. Yeah, they're coming out. 2 weeks ago. Vi skal krysse en ødemark som 4 ganger så lang som Norge. På vinteren skal jeg bruke slede og ski, og på sommeren skal jeg bruke bein og kano. Du krysset noen ferske spor I stad. Jeg trodde det var isbjørn, men det var jerv faktisk. Ute på isen her. Det driver og køler rundt på isen her nå. Kursen går nå rett østover på havisen. Det ikke mye å navigere etter her, men jeg kan bruke snøfonnene som retningsviser. For vinden blåser stort sett I den samme retningen her ute. Selv om det april og vinteren på hell, så blåser det opp til storm. Første leieren. Småkjølers. Det var å komme seg inn og fyre primus. Fast I storm. Det nettopp roet seg. Fremdeles så det sånn snøføyke I knehøyde. Men har nå ligget rolig I dag da. Så... Og ikke en kjeft. Jeg har ikke sett et spor av menneske. Ikke møtt noen siden jeg forlot den her lodgen helt til starten. Så Kanada bare fortsetter å imponere meg. Altså totalt urørt villmark. I natt var det jævlig kaldt forresten. Det var en 40 par og 40. Og det var såpass fuktig I går, så det ble en hustru I natt. I dag har jeg hviledag, og det har jeg fordi jeg må få orden på et problem som jeg har fått. Begge disse to. Aluminiumsmeinen knekt. Her. Så da må jeg finne på noe. For det så slitsomt å hoppe opp og ned som en kanin hele tiden. Så jeg må
på et eller annet vis prøvd å få bruke disse her igjen, altså. Tenker på kanskje i forbindelse med denne her skuterbremsen. Så... Jo, følger havisen, par 300-400 meter fra land. Det det beste i dag. Kom igjen! Ti! Ti! Ja, kom igjen! Sånn ser det ut da du har reparert det, da. Ti! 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 Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen! Ti! April, dag 13. Hittil så har det stort sett bare vært hvit tundra og hvit havis. Nå er det første gangen vi for alvor kommer inn i Vierkrattet. Ja, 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 kom igjen, kom igjen. Og sånn ser det ut her, altså. Den der lille svarte stripa, den har jeg ikke sett før nå. Det som blir spennende nå, det hvor lang tid det tar før jeg får skutt av rype eller flere. For dette rypeterreng, selvfølgelig. Og så blir det hare i stedet. Sitter der inne. Her er pus. Goodie, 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 goodie. Ha god mat. Mesteparten går til bikkjene. Det mye mat i denne her, altså. Det viktig. Det tjukt der de her, vet du, så jeg nødt til å skyte dem. Tredje mai. Da vi ved selve main channel i Mackenzie. Nå det rotten snø hele denne søgnet. Skreven her bak meg, der det. Den snøen der går, det en meter djup, altså. Det går jo rett gjennom hele tiden. Det håpløst. Og nesten bestemt meg for at det kan være vanskelig. Hva mener du, Rago? Jon? Ja, du. Hva mener du da? Du og Vilma? Hva mener du da? Røa? Røa? Det? Jeg skal gi blanke da.